På supermarkedene på Cuba så står det to priser under hver vare. Den øverste det I pesos convertibles, eller CUC, CUC, som de kaller dem. Og den underste I peso nasjonal, eller kubanske myntenheten, som de bruker. Ganske mange kubaner som ikke har noe med turistindustrien å gjøre, som ikke får tilgang på de her konvertible pesosene, de har ikke råd med det her. Altså, den her koster 2,10. Tomatblanding koster 4,35, altså ja, 40 kroner, nesten 50 for en sånn her. Og det har ikke mange kubaner råd til. Så de går på grønnsaksmarkedet, og dit skal vi nå. Dette en lime I Norge, men dette en årstille. Så der 20 nasjonal. Ja, så har jeg det vanlige problemet at jeg som turist ikke har nasjonal. Så kan jeg spørre, finne cambio? Pesos eller dollar? Det pesos. Hei, Gori. Den jeg betalt. 4 kroner for. Og det gjorde jeg også da jeg var her sist, I 2013. Så det kubanere betaler for, av lokale varer, de koster omtrent det samme. Men hva turisten betaler, det noe helt annet. Trenger vi noe mer?